Det er et av de viktigste rittene I året, for det så mye PR og sånn som man kan få av å gjøre det bra her. Og når det en skikkelig folkefest, så det viktig å være representert her egentlig. Har du noen spesielle konkurrenter? Ja, det mange som sterkere da. Så Maningen har jo gjort det bra, veldig bra de siste årene, så jeg håper han kan være sterk I morgen. Og så har du en Gense som vant I fjor. Må ta og lokke på kameraet. Ja, hva årsaken til at du ikke forsøker å gjenta fjorårsbedriften med seier I Ultra Birken? Nå har jeg følt meg såpass sterk I siste at jeg kan sitte meg langt frem og være med og kjempe om bra plasseringer I vanlige Birken. Da. Så da, det var det som var målet før jeg ble syk, å sitte med så lenge som mulig her. Men da blir ikke noe start på meg dessverre I morgen. Hvor mye vil det bety for deg å gjøre det godt I Birken? Det jo kanskje det viktigste rittet man kjører I Norge I løpet av et år, så det jo helt klart veldig viktig å kjøre så bra som mulig her. Hvor raskt kan du skifte dekk dersom du heldig med punktering? Det bør ikke gå så veldig mange minutter. Når man står der så føles det som en evighet, men kanskje på to minutter. Hvor mye koster sykkelen din? Den har jeg heldigvis slått på og betalt så veldig mye for, men utsalgsprisen ganske høy, ca. 50 000. Hvilken type sykkel har du? Det en GTS Askar. Hvor viktig sykkelen for deg? Den veldig viktig. Det jo det viktigste verktøyet vi har, så det viktig at den så optimal som mulig.